jo inn på, som sagt, at, at klærne her nå, det har vært mye markeringer og hva de har på seg, og hvilke sånn små markeringer på klærne som de bruker for MeToo og, så, og lignende kampanjer. Men at det nå på en måte er litt i ferd med å være ferdig med den type markeringer. Og da kan vi jo se litt på, på en måte, gikk de bare i svart og sånn i dag på eller i natt på Oscar, eller var de litt mer, fant frem noe mer Nei, nå er vi tilbake til liksom den gode, deilige, tradisjonelle røde løperen. Og skal det sies da at Golden Globe med svarte kjoler var helt fantastisk, for det krevde jo noe mer av fantasien til både designere og den som skulle bære det når du ikke kan leke med farger. Men den røde løperen var mye mer tradisjonell. Og jeg er jo en av de som elsker å sitte og kikke på den røde løperen og mener at det ikke er noe motsetning i det å hylle vakker design og folks prestasjoner på lerretet, så jeg er nok så skamløs der. Jeg ser på fine kjoler og koser meg med det, men vi skal ikke rulle terning, Sigrid, for jeg vet at du hisser deg litt opp da hvis jeg begynner å rulle terning, så det skal vi ikke gjøre, men det er jo moro å snakke om de som gjorde noe ekstraordinært eller skilte seg ut eller var spesielt fine, og den som fikk mest oppmerksomhet på den røde løperen i natt var den voksne skuespilleren Rita Moreno, som hun vant i 1962 for rollen sin i West Side Story, og hun hadde da gått for skikkelig gjenbruk. Og dette var ikke liksom en Armani eller Gucci kjole, det var en kjole hun kjøpte på en tur til Filippinene da på tidlig 60-tall, som hun brukte på Oscar i 1962 og fått sydd om, og hadde samme skjørt og de samme selskapshanskene, og hun så helt fantastisk ut, synes jeg. Ellers så var det, det er mange, det er moro å trekke fram. Jeg elsker jo Nicole Kidman, for hun, hun tar liksom alltid et skritt lenger enn alle andre. Så hun hadde da en Armani Privé knallblå kjole med en enorm sløyfe foran. Det er ikke så mange som kan bære den. Jeg tror ikke at jeg skal ha den på julebord i aller media. Ja, det hadde vært veldig fint. Det hadde vært litt gøy. Ja, nei, ellers så er det vanskelig ikke trekke fram Jennifer Lawrence. Hun går jo nesten alltid i Dior. Hun har en kjærlighetsforhold og et lukrativt samarbeid, vil jeg tro, med Dior. Hun kommer jo noe Brynje-lignende, men ingen kan være Brynje som Jennifer Lawrence, så hun så helt fantastisk ut. Så jeg har lyst til å trekke fram Allison Janney, som vant for beste kvinnelige birolle for rollen sin i I, Tonya, som jo ble litt oversett, kanskje ikke sånn veldig overraskende, men jeg har jo en kjærlighet for denne historien, i og med at jeg er fra rett utenfor Lillehammer, og var på OL når alt drama med Tonya Harding fant sted. Hun hadde en utrolig flatterende rød kjole fra noe som heter Rim Akra, som kanskje ikke er så kjent i Norge, men som ofte er å se på og rødløper. Lupita Nyong'o, som mange kanskje kjenner igjen fra Black Panther, kom i en også litt brynjaktig kjole fra Versace, var mye gull og glitter, så også helt fantastisk ut. Sally Hawkins fra Shape of Water i en utrolig kledelig, og den kjolen ville jeg hatt. Den var også fra Armani Privé, de lager enormt mange rødløperkjoler, det synes jeg var liksom en av kveldens fineste. Emily Blunt kan jeg kanskje ta til slutt da. Hun hadde en litt annen type kjole igjen fra noe som heter Schiaparelli Couture, som er, kanskje er litt mer smaksdelende, for den er jo veldig sånn sukkersøt, men den hadde noen sånne fine spisse skulderputer som ga den litt edge. Og så avslutter med den mest royale alle, Helen Mirren, som alltid ser fantastisk ut. Da, det tror jeg må være mine favoritter fra løperen i natt. Det er utrolig mange å velge mellom. Men det var terningkast 6 på hele den gjengen, i hvert fall. Ha, altså, men altså, ikke for å liksom sånn gå på noe negativt, for det synes jeg er veldig tullete når det kommer til liksom hva folk skal ha på seg på sånne Oscar-utdelinger. Men Emma Stone hadde hørt litt om at hun gikk i bukse ja, på røde løper. Hun gikk i bukse. Er det lov å gå i bukse? Ja, vet du, alt er lov. Er det lov å gå i bukse? Og det er en, ja, det mener jeg også. En smoking fra Louis Vuitton, som var helt fantastisk. Ja, vet du hva? Det var dårlig at jeg ikke tok med dem på lista. Det var veldig sånn kjedelig og tradisjonelt av meg. Men hun så helt rå ut. Klart du har lov å gå med bukse. Og hun så smashing ut. Det, kan man få kritikk for å gå med bukse i MeToo-året? Altså, nei, det tror jeg ikke. Altså, hvor lattelig er ikke det? Det er noe med det. Nei, du kan ikke det. Altså, vi er jo i 2018, ikke 1950. Nei. Og når man ser den smokingen, det var sånn burgunder, utrolig pent sydd jakke med et litt sånn sjokkrosa belte, altså smale svarte bukser. Det var utrolig fint.
Men vi kan jo, det jo ikke så spennende å snakke om gutter, for de kommer jo stort sett i smoking, sånn at det blir jo, jo ikke så gøy. Men han Adam Rippon, han, kunstløperen, fikk jo nettet å koke, for han kom jo da i en smoking fra et merke som heter Moschino, og de kjent for å putte litt sånn politikk og humor inn i klærne sine. Og han, nå var det litt sånn der bondage de drev og lefla med. Men det så jo du som han skulle på festpremieren til Fifty Shades, egentlig. Ja, han så som han søkte rollen i neste oppfølger, hvis Gud forbi det skulle bli noe. Det håper jeg ikke det kommer noen flere bøker eller filmer i den serien. Men det er alltid en ny bok, det vet du. Det kommer jo alltid, alltid noen husmorporno hvor han, men han blir stort sett hyllet altså, for et helt crazy antrekk, og jeg tenker også, han kunstløper, hva venter dere liksom? Klart at han skal være litt flamboyant når han går på den røde løperen, så han var vel kanskje den av gutta som fikk mest oppmerksomhet, men overraskende mye positivt, folk hyller det og tørre å dra på litt og skille seg. Det noe annet da enn da Bjørk kom med den fantastiske svanekjolen sin, ja. Og fikk så mye pepper, mens hun egentlig jo den som står igjen. Sånn. Det den kjolen vi husker. Det den kjolen vi husker, ja, ja. Så det viktig å skille seg ut. Ja, han var modig, men han fikk det til å funke.